Granvin har, som dronningen sa, en lang og stolt folkemusikktradisjon. Knut Hamre, som her spilte 100 slott etter Eirik Meås, en av landets fremste hardingfelspillere, og kommandør av St. Olavs Hall. Han en inspirator for folkemusikkmiljøet, og med sitt store engasjement han en viktig drivkraft for å føre tradisjonen videre til nye generasjoner.